de tre bukkene Bruse, som skulle gå til seters og gjøre seg fete. Det var en gang tre bukker som skulle gå til seters og gjøre seg fete. Og alle tre så hette de Bukken Bruse. På veien var det en bro over en foss som de skulle over. Under den broen bodde et stort fært. Det hadde øyne så store som tinntallerkener og nese så lang som et kosteskaft. Først kom den yngste bukken Bruse og skulle over broen. Trykk trapp, sa de broen. Hvem er det som trykker på min bro? Skrek trollet. Det er den minste bukken Bruse. Jeg skal til seters og gjøre meg fet, sa bukken. Den var så tynn og fin i målet. Nå kommer jeg bort for deg, sa trollet. Å nei, ta ikke meg, men jeg er så liten. Vent bare litt, så kommer den mellomste bukken Bruse. Han er mye større. Ja, så la bonga, sa trollet. Etter en liten stund kom den mellomste bukken Bruse og skulle over broen. Tripp trapp, tripp trapp, tripp trapp, sa de broen. Hvem er det som tripper på min bro? Skrek trollet. Det er den mellomste bukken Bruse. Jeg skal til seters og gjøre meg fet, sa bukken. Den var ikke like fin i målet. Nå kommer jeg og tar deg, sa trollet. Nei, ta ikke meg. Vent litt, så kommer den store bukken Bruse. Han er mye, mye større. Hala, gona, sa trollet. Rett som det var, så kom den store bukken Bruse.